Vi er i Sandnes i dag, for det blir arrangert Barnas by her. Og akkurat her som vi befinner oss nå, så er altså alle førsteklassingene i Sandnes invitert. For her foregår det et gigantisk bursdagsselskap. Jim, Jiminy, Jim, Jiminy, Jim, Jim, Jiri. A sweep is as lucky can be. Jim, Jiminy, Jim, Jiminy, Jim, Jim, Jiri. Good luck, we're above. Vi kommer til dere! Vi har et opplegg da for førsteklassinger som kommer og besøker de forskjellige postene og får oppgaver som de som må løse for å kunne redde denne prinsessen da, som ble kidnappet av det tohodede trollet. Ja, det ser ut som du er Peter Pan? Ja, jeg er Peter Pan. Hvordan er det å være her? Det er veldig kjekt. Kanskje litt stress av og til med så mange småunger, men det er kjekt. No, I spend me time in the ashes and smoke in this all wide world. En troll prøver å ta oss, for han har tatt faktisk en prinsesse. Hva kommer til å skje med prinsessen nå da? Jeg har sett at hun blir svimt nå. Men hun er død! For tredje gang blir Rogafest arrangert på Vaulen. Og det er en mann som jobber natt og dag for å få festivalen i boks. Og vi hang oss på noen timer for å se hvordan det er å være festivalarrangør. Det er bånn gass for Henning Årekål. Livet som festivalsjef krever sitt 24 timer i døgnet. Det er sekretæren min. Denne veken her så er det veldig viktig for meg å være ute og selge og være tilgjengelig for folk. Det er det viktigste. For jeg har en god organisasjon med meg som er med og ja, vakthold er på plass, liksom, sant? Jeg har en arenasjef der nede. Det ringer arenasjefen, vet du. Hei, det var Henning. Yes, er du klar? Skal du springe? Ja. Du, vet du hva? Jeg må ha noen aviser med meg. Du vet aldri hvem vi treffer, vet du. Da må vi ha litt aviser med meg. Det er tredje gang Rogafest går av stabelen, og før datoen blir bestemt er det en han må konferere med. Det er altså værmannen min. Hva vil det si? Det er han som spår været for meg, og det er han som bestemmer hva dato jeg skal ha Vaulen og Rogafest. Ja, er det derfor at du har ulik dato hvert eneste år? Blant annet, ja. Hvordan blir været nå på lørdag? Jeg tror det har vært mye godt i vente. Ja. Hva vil det si? Ja, det er høytrykk nå på denne tiden, og da er det stor sjanse at det blir en drømmedag oppe i Vaulen. Ja, hvor varmt tror du det blir? Å nei, det er ja, 10-15 grader. Du kommer, du. Snakkes, Vattel. Ja, jeg har tro på deg, at han spår været for meg. Derfor blir det 20 grader. Han liker jo litt når han sier 10-15 grader. Det blir 20 grader, så det er ikke noe problem. Årekål nytter hver en anledning til å markedsføre festivalen og legge ut festivalaviser på turistinformasjonen. Hun sitter og selger billetter for meg. Ja. Sant? Hun sitter i telefonen absolutt hele veien, så det er helt fantastisk. Hvordan går billettsalget da? Det går kjempebra, faktisk. Det har tatt seg veldig opp nå den siste uka. Så det... Men nå er det bare å... Nå er det bare å kjøre på, nå er det bare resten igjen. Så vi ser om vi kan springe ned her, for bilen min står igjen. Et av bandene som spiller på årets Rogafest er Packers. Så de er jo fra samme bygd som jeg er fra i Vikedal, så jeg synes jo det er kjempekjekt at de har sagt ja til å komme nå. Det er helt kanon. Så gi meg sol og en fine bry. Det blir veldig mye farting frem og tilbake. Og av og til så går det kanskje litt fort i svingene, og da resulterer det i litt sånne bøter som dette da. Men det virker jo som du liker å ha mange baller i luftet også. Ja, da, jeg liker å ha mange baller i luftet. Det har jeg alltid gjort helt siden jeg var liten, liksom. Så det er jo en drømmejobb for meg, sånn sett. Og så holder jeg på sånn som dette. Helt opp. Mens lerkene jubler i Guds frie natur. Fremme på Vaulen sjekker sjefen selv at alt er i ruta. Har du kontroll? Ja da. Ja. Aggregatene er på plass, og nå kommer de med flere aggregater senere i kveld. Og... Ok, kjempe. Ja. Hei. Og Jona. Henning, hyggelig. Da tipper jeg vi skal ha serveringsteltet. Så cirka det, så han mannen står med den grønne bilen nå, så den er luka åpen. Her går han.
Her på Vaulen kommer det rundt 5000 mennesker lørdag, og nå begynner Rogafest også å bli kjent utenfor fylket. Det er en gjeng som bestilte i går, 20 billetter fra Kristiansand. Det er en jentegjeng som kommer helt fra Trondheim for å oppleve det. Og det samme er fra Bergen og Haugesund. Det er mye tilreisende i år, for å si sånn. Mye mer enn det var i fjor. Årekål er kreativ i markedsføringen. Skal vi trekke ut en vinner her inne? Hvis det er greit. Vi har ikke råd det. Ja. Så da har folk hevet opp i visittkortet sine. Ja, det var litt visittkort oppi her. Og da er de med i trekning av to billetter. Der var det rett. Og vinneren er Svein Ove Andersen. Og du har vunnet to billetter til Rogafest. This is love I can't defend. Ja, det skal gå greit dette. For du må kanskje bare, du? Ja, jeg må kanskje det, for at jeg har vært litt tøff på Facebook. For jeg har lovt alle at det blir 20 grader og strålende sol på Vaulen. Hvis det ikke skjer, så har jeg sagt det, da skal dere få lov til å bestemme en dato som jeg må bade på Vaulen. Så nå har det kommet en del datoer om 26. desember, 1. januar har kommet, 29. januar har kommet. Så jeg håper jo, eller jeg vet jo at det blir 20 grader og strålende sol. Hvis ikke, så må jeg til Per se på Vaulen om et halvt år eller noe sånt. Jeg hører vel nesten ikke på noe annet enn Rogalandsmusikk. Og det er jo det vi har bare blitt vokst opp med, sant? Altså busseruls og bryggedans med Vestlandsfanden, og det er jo en del sånne ting. Og målet mitt personlige ting, sant, for festivalen, det er jo at det skal være musikk som folk kjenner til. Det skal ikke være absolutt så veldig nyskapende, men det skal være kos, rett og slett. Det skal være en dag som folk bare koser seg i.